Jag gör det som en. Jag ska sätta på en akrofonig. Och så höra en K-tonet där. Och så en sån kattboll. Så ska jag bruka en akrofonig. För jag har ett bilde på pjäsen min. Med såna personer. Hej. Jag vet att det är en sann person. Ja. Det... Både bilder. Navn kan jag inte säga nu, men det är en person som har drott nu. Har han kunnat flytt i land, eller? Hej. Navnet mitt är Tone. Jag söker dere. Kan dere fortälla mig lite om det bildet här? Om det är en sannad person. Har de funnit den person som har druknat i din elva? Var det någon som fann hur eller han i tiden? Fant de din person i elva? Hej, vad med du? Det är Tone. Är det någon som hör mig nu? Kan du säga ditt namn om du hör mig?
må prøve en gang til. Er det ingen som vil si hva som skjedde med din person? Ok, nå fikk jeg noen... Hva skjedde med din person som har drukna I din elva? Var navnet hans Emir? Hvem du som sa Emir? Mani? Er det noe som har blitt rett? Hva sa du? Fire? Hallo? Peace.
er det ingen som kan fortelle meg om din person som er savnet på det bildet? Du kan? Ble han funnet eller hun funnet? Ble han drept eller hun drept? Hei, kan du fortelle meg om det bildet? Filmen. Ja. Står ikke noe. Vi kan egentlig bare stoppe den nå, for det er jo bare tre. Det er 12. Det er 12? Ja, det passer. 12 minutter. Men ikke si noe. Hæ? Kan vi få ferdig nå? Hva sa du? Så er vi ferdig. Ja, ok. Ok, necrophonic, kan du si ha det? Ok, necrophonic, kan du si ha det? Ok, bye. Ok, folkens. Nå stopper jeg. Så, ok. Ha det. Nå har vi noe.